Hei. Vi er da fra arbeidspakke 8 i 3P, implementeringsstudie. Og vi skal i dag presentere vår studie for dere. Og det er da snakk om Lisbeth Kvam, sosiolog fra NTNU, og jeg, Kari Dyb, sosiolog fra Nasjonalt senter for e-helseforskning. Men før vi begynner å fortelle fra vår studie, så skal vi vise dere en film som Oddny Johansen fra Krysspress har laget. Denne filmen illustrerer et velkjent fenomen i helsesektoren, nemlig at mange innovasjonsprosjekter ender ved prosjektslutt. Noe som vi også har erfaring med i 3P. Pilotprosjektet er faktisk så utbredt i helsesektoren at helseminister Bent Høie har med et glimt i øyet sagt at det er flere piloter i norsk helsesektor enn det i SAS og Norwegian til sammen. I dag skal vi vise et annet inntak til å belyse innovasjoner i helsesektoren, enn å studere effekten av enkeltstående pilotprosjekt. Vår studie er en diskursanalyse. Vi har studert hvordan helsearbeidere ved de fire innovasjonsarbeiderarenaene i 3P snakket om teknologistøttet personsentrert behandling. Vi har sett nærmere på hvordan helsearbeidere snakket om egne opplevelser og erfaringer med teknologistøttet personsentrert behandling og visjonen om teknologistøttet personsentrert behandling. En diskursanalyse betyr at en ser på språklig formidling. Det kan være både skriftlig og muntlig formidling. Og vi har studert hvordan helsearbeidere ved fire innovasjonsarenaer i 3P snakker om teknologistøtte og personsentrert behandling. Når vi ser helsearbeidere, så mener vi alle som er involvert i innovasjonsprosjekter fra et profesjons- eller tilbyderståsted. Det vil si at vi har undersøkt hvordan ulike behandlere, prosjektledere, koordinatorer, ledere og andre har snakket om teknologistøttet personsentrert behandling. Pasienten eller den pårørende sine stemme, de er ikke inkludert i denne studien. Grunnen til at vi har studert hvordan helsearbeidere snakker om slik behandling, er at helsearbeidere, og da i bred forstand, ofte er nøkkelen til å få til endring i helsesektoren. Det er dem som må arbeide på nye måter, og det er dem som må bidra til å få institusjonene til å legge til rette for at en ny praksis skal fungere. Hvordan helsearbeidere snakker om teknologistøttet personsentrert behandling kan dermed si noe om helsearbeiderens opplevelse med å jobbe på en ny måte.
men også noe om hvordan det står til med visjonen for å endre dagens praksis. Vi har intervjuet mange. Vi har kanskje intervjuet et flertall av alle helsearbeiderne som har vært involvert ved en av de fire innovasjonsarenaene i 3P. Før vi presenterer vår forskning, er det viktig å understreke at det å skaffe kunnskap om sosiale fenomener og endringsprosesser og nye arbeidsformer er noe annet enn å studere om en ny medisin eller ny teknologi virker. Vår forskning er samfunnsvitenskapelig. Vi er opptatt av hvordan forståelse av teknologistøttet personsentrert behandling som finnes blant helsearbeidere. Snakker de om det på samme måte, eller er det store variasjoner? Er det noen forståelser som dominerer? Vi ser altså ikke på økonomiske eller kliniske effekter av en ny behandlingsform, men studerer hvordan helsearbeidere snakker om den nye måten å behandle pasienter på. Finnes flere varianter av diskursanalyse. Det som er felles, er søkelyset på språket sin evne til å gjenspeile virkeligheten. Kort sagt så er en diskurs en måte å snakke om og forstå verden på. En diskursanalyse er særlig egnet til å få innsikt i hvordan visse oppfatninger oppnår status som sanne og meningsfulle, og hvordan disse oppfatningene reproduseres. Det betyr at vi alle blir påvirket og handler på måter uten at vi egentlig har tenkt over hvorfor. Noe som er med på å opprettholde både heldige og uheldige handlinger, former for organisering og samfunnsstrukturer. Det å identifisere de dominerende diskursene om teknologistøttet personsentrert behandling, kan med andre ord si noe om hva som blir oppfattet som sannheten om slik behandling, og dermed også noe om hva vi kan forvente oss fremover. Et aktuelt eksempel på en dominerende diskurs er hvordan helsemyndighetene, politikere og til en viss grad også media har snakket om covid-19. Det at de har fremstått med en enhetlig og felles diskurs har bidratt til legitimisering og tillit i befolkningen. Vi kan forvente at befolkningen vil fortsette med å holde avstand og vaske hendene for å bekjempe viruset. Vi har eksempler fra andre land, særlig da USA, hvor nyhetsbildet preges av konkurrerende diskurser og dermed også en kamp om sannheten. Ved å undersøke om det er noen fellestrekk i hvordan helsearbeidere ved de ulike innovasjonsarenaene snakker om teknologistøtte og personsentrert behandling, eller om det er mange og konkurrerende opplevelser med slike tjenester, så kan vi si noe om hva en kan forvente fremover. Studien kan si noe om visjonen lever videre, eller om de involverte er desillusjonert og lei. Vi kan også si noe om likheter og forskjeller mellom innovasjonsarenaene, mellom de ulike profesjonsgruppene, og mellom dem som benytter teknologi og ikke. Er dette en behandlingsform som ser ut som den er kommet for å bli, eller er det snarere et skritt på vei mot noe helt annet? Slike spørsmål kaller vi forskere for empiriske spørsmål. Det vil si at det er spørsmål som vi på forhånd ikke har noe forskningsmessig grunnlag for å svare på. Og vi må derfor ut av kontorer og teoriene våre og undersøke hva som skjer i virkeligheten. I arbeidspakke 8 har vi som sagt studert implementeringsprosesser fra helsearbeidernes sine perspektiver. Helsearbeiderne er i denne sammenhengen alle de ulike aktørene som er involvert ved en av innovasjonsarenaene. Det vil si at når vi snakker om helsearbeidere, refererer vi til alle vi har intervjuet. Både dem som jobber klinisk, dem som er prosjektledere, koordinatorer og ledere. Og dem som har ansvar for logistikk og teknologi. Vi har besøkt alle innovasjonsarenaene, gjort observasjoner og snakket med folk.
Det er viktig å merke seg at besøkene var til ulike tider og på ulike tidspunkt i prosjektperioden. Datamaterialet vårt er 29 intervjuer med en eller flere helsearbeidere. Totalt har vi intervjuet 37 personer. Hvert intervju var mellom 30 og 90 minutter, og vi har skrevet ut hvert intervju og lest gjennom det mange ganger. Da vi bestemte oss for å undersøke om vi kunne identifisere noen dominerende diskurser, samlet vi all data som handlet om erfaringer med å jobbe teknologistøttet og personsentrert om hvordan det stod til med selve visjonen. Vi ble sittende igjen med mange utsagn som vi så sortert etter det vi ment handlet om det samme. Neste steg var å gå tilbake i intervjuene og undersøke hvordan sammenheng de her utsagnene ble brukt. Ved å gå systematisk gjennom alle intervjuene fant vi at selv om de ulike helsearbeiderne snakket om teknologistøtte og personsentrert behandling på ulike måter, både internt og på hver arena og mellom de ulike innovasjonsarenaene, var det her først og fremst ulike måter å ordlegge seg på. Meningsinnholdet var ganske likt på tvers av profesjonsgrupper og innovasjonsarenaer. Vi fant ikke én diskurs i Helse Vest og én i Helse Øst og så videre. Noe man kanskje kunne ha forventet, i og med at de ulike arenaene har hatt litt ulikt fokus. Ulike eller ingen teknologiske løsninger. Ulik organisering, ulike utfordringer og at datamaterialet var samlet inn i ulike faser av implementeringsprosessen. Vi fant heller ikke én diskurs blant sykepleiere og en annen blant leger. Ved å gå systematisk gjennom intervjuene kunne vi identifisere noen dominerende diskurser på tvers av profesjonsgrupper og innovasjonsarena. Resultatet av den analysen vår var at vi har identifisert én overordnet diskurs og tre underordnet diskurser. Den overordnet diskursen har vi kalt «Det er ingen vei tilbake». Og grunnen til det er rett og slett at de fleste helsearbeiderne snakker om personsentrert behandling som fremtiden. Det er vår forståelse at til tross for til dels store utfordringer ved de ulike innovasjonsarenaene, så er dette noe helsearbeidere mener er kommet for å bli. Det er ingen vei tilbake. De tre underordnede diskursene har vi kalt «Til det beste for pasienten, men», «Til det beste for helsearbeideren, men», «Til det beste for samfunnet, men». Diskursene illustrerer at det tross for konkrete og til dels store utfordringer ved de ulike innovasjonsarenaene, så snakker helsearbeiderne varmt om visjonen om teknologistøtte og personsentrert behandling. Slik behandlingsform er noe de tror på. Det er bra både for pasienten, for helsearbeideren og for samfunnet. Som dere ser, så har vi også inkludert et men. Og dette har vi gjort for å synliggjøre at selv om helsepersonell snakker om dette som bra, så er det også nyanser i hvorfor de mente at slik behandling var til det beste for pasienten, for helsearbeideren og for samfunnet. Selv om alle er enige i at en ny behandlingsform er til det beste, så er det ved nærmere ettersyn kanskje ikke akkurat det samme man er enige om. Som bildet illustrerer, var det flere utsagn som viser at helsearbeiderne var overbevist om at denne formen for behandling er bra. Det ble hevdet at det er umoralsk å ikke bruke teknologi. Det ble sagt i sammenheng med at pasienten bør være i sentrum og være aktiv i sin egen bedringsprosess. Personsentrert behandling er også en hensiktsmessig arbeidsform for helsepersonell, og ressursutnyttelsen for samfunnet blir bedre.
Ved hjelp av teknologi og ved å jobbe personsentrert blir både behandlinga, arbeidspraksisen og ressursutnyttelsen for samfunnet bedre. Det er umoralsk og lavere. Det at det ikke er noen vei tilbake betyr ikke at det er enkelt å endre på dagens praksis. Flere helsearbeidere beskrev seg selv som en pioner, som ofte stod alene i å skulle overbevise kollegaer om at en slik behandlingsform var den rette veien å gå. En helsearbeider formulerte på denne måten. Det vi driver med er nybrottsarbeid. Ingen kan fortelle oss hvordan det skal gjøres. Det er tøft med stor fallhøyde. Andre forholdt seg mer pragmatisk. De konstaterte at økt bruk av teknologi var svar på at flere kronisk syke og gamle vil øke presset på helsevesenet. De her helsearbeiderne var likevel forankret i visjonen om personsentrert behandling, men mente på et generelt grunnlag at teknologi ikke alltid er å foretrekke. En sa det sånn. Det er den veien det går med alt nå for tida. Det er teknologi som er løsningen på alt. Men mange beskrev at det ikke var samsvar mellom det som ble krevd av evidens eller bevis for at implementering lønte seg, og den faktiske nytta og besvarelsen på lang sikt. Det var også utfordrende å overvise kollegaer, sykehusledelse og myndigheter om at personsentrert behandling og teknologi var den rette veien å gå. Helsearbeiderne sa at verdien ikke utelukkende er knyttet til reduksjon i antall reinnleggelser i sykehus eller reduksjon i dødelighet, selv om det er slike kriterier som suksess ofte blir målt etter. En viktig barriere ble ansett å være økonomi. Flere sa at det er vanskelig å overbevise sykehusledelsen, kommuneledelsen og bevilgende myndigheter om å sikre videre finansiering etter prosjektperioden var over. Det er snakk om gevinstrealisering, vilje og forståelse. En beskrev det på mange på denne måten. Vi har laget en gevinstrealiseringsmodell av det som vi ble utfordret på. Og vi har bevist at vi reduserer øyeblikkelig hjelpsinnleggelse, og vi har hatt ganske høy, faktisk signifikant punktestimat på å redusere den. Og så er det det med dødelighet. Den ene tingen er viljen, og den andre tingen er, eller det å forstå vilje og evne, men det har blitt gradvis avtagende. Det er fortsatt forståelse, men viljen til å inngå store kutt i egen virksomhet for å investere i noe som man etterpå vil ha en gevinst av, også økonomisk, den er ikke tilstedeværende for øyeblikket. Selv om mange var opptatt av selve teknologien, var de aller fleste mest opptatt av at pasienten bør stå i sentrum. At pasienten må få mer innflytelse, og at å jobbe på den nye måten var givende for helsearbeideren og bra for samfunnet som helhet. Det er ingen vei tilbake til diskursen, synliggjør at visjonen om personsentrert og teknologistøttet behandling lever i beste velgående blant helsearbeiderne, til tross for betydelige utfordringer. Diskursen viser at blant helsepersonell er det ingen tvil om at teknologistøttet og personsentrert behandling er kommet for å bli. Den overordnede diskursen «Det er ingen vei tilbake» kan forstås som en paraply som omslutter de tre andre diskursene. Selv om folk var svært dedikert, og noen gikk uten fast jobb til og med, og uten inntekt i perioder, vil vi beskrive diskursen som pragmatisk og ned på jorda. Dette var noe helsearbeiderne trodde helt og fullt på. Ifølge dem er teknologistøttet personsentrert behandling kommet for å bli. Den første av underdiskusjonene har vi kalt «Det beste for pasienten, men». Det var mange som sa at personsentrert og teknologistøttet behandling var til det beste for pasienten.
Det å se og ivareta hele mennesket ble ansett og føre til bedre helse og bedre livskvalitet. Grunnpremisset kan oppsummeres i spørsmålet «Hva er viktig for det?». Dette grunnpremisset forutsetter at pasienten eier sin egen helse og kan selv definere hva han eller hun har behov for. Hvis pasienten blir sett og hørt og tatt på alvor, blir behandlingen bedre. For at pasienten skal få bedre helse, må helsearbeiderne tenke på helse som mer enn behandling for en eller flere grunnlidelser. Selvbestemmelse, medvirkning og definisjonsmakt ble beskrevet som helsefremmende. I tillegg så ble teknologiske muligheter, alt fra forholdsvis enkle ting som at teknologien kan tilby et kontaktpunkt til helsetjenesten, til potensialet i komplekse algoritmer og big data trukket frem som bra for pasienten. Det som er skyld, en helsearbeider sa, det som er skyld og skam knyttet til kols. Når de får sitte hjemme hos seg selv, så ser jeg at det blir lettere. Da slipper skammen litt. Det er mye helse i det også, tenker jeg. Dette utsagnet kom fra en helsearbeider som jobbet i et prosjekt som prøvde ut iPads i behandling av kols. Pasientene var hjemme hos seg selv og hadde innvirkning på når de ønsket å snakke med helsearbeider. Det var trukket frem som positivt at pasienten fikk mer kontroll på hvordan spørsmål de ville stille, hva som hadde betydning og hva som var viktig for dem i hverdagen. Helsearbeideren mente også at tryggheten hos den enkelte pasienten økte. En slik tilnærming å forstå helse i en helhet som påvirkes både av biologisk, psykologisk og sosiale forhold. En slik psykosocial forståelse av personsentrert behandling var til det beste for pasienten, ble supplert av en mer biomedisinsk forståelse. Som dette sitatet illustrerer, så ble også muligheten teknologien gir for å fange opp symptomer på forverring og respondere raskt på pasientens medisinske behov trukket frem som positivt. En slik forståelse av personsentrert behandling tar utgangspunkt i de tekniske mulighetene til å identifisere forverrelse i sykdomsbildet hos pasienten. Ifølge disse helsearbeiderne kan pasientene monitoreres hjemme hos seg selv. Ved å bruke for eksempel algoritme kan en avgjøre når medisin må endres eller når innleggelse i sykehus er nødvendig. Sitatet kan forstås som en biomedisinsk forståelse av helse, der det er behandling og den medisinske diagnosen som blir tillagt mest vekt. Vi har vist at mens noen vektla psykologiske og sosiale forhold som viktig for helse, var andre mer opptatt av biomedisinske forhold. Helsepersonell er med andre ord enig i at teknologistøtta personsentrert behandling er til det beste for pasienten, men vi er litt usikre på om det er det samme de er enige om. Når vi sier dette, så må det presiseres at det er snakk om nyanseforskjeller. I noen intervju blir de biomedisinske forholdene fremhevet, mens i andre var biologiske, psykologiske og sosiale perspektiv likt representert. Det som det er viktig å ha klart for seg, er at denne diskursen rommer flere perspektiv på hvordan og hvordan teknologistøttet behandling er til det beste for pasienten. I tillegg ble det å sikre kontinuitet eller overlapping mellom enheter og nivå beskrevet som et viktig element av personsentrert behandling. En av deltakerne sa, i starten hørtes det ut som det var bare fine ord, men vi jobbet veldig med å få snakket med pasienten om hva som var viktig for han. Og så tar vi utgangspunkt i det. Selv om han er innlagt for et beinbrudd, så er det kanskje noe helt annet han opplever som kjempeutfordrende i helsesituasjonen, og som ingen tar tak i.
Og det er jo det som er å se helheten og jobbe personsentrert. Pasienten må gå med på de planene som legges, og vi må sikre overlapping til neste ledd. I dag blir det ofte, her er døra ut fra oss, og her overtar dere. Noen helsearbeidere var også opptatt av hvor mye ansvar det er forsvarlig å overlate til pasientene. De var litt skeptisk til at svært syke eller de aller eldste pasientene har forutsetning for å ta ansvar for egen helse. I vårt datamateriale er det kun noen få utsagn som stiller spørsmål ved bruk av teknologi i personsentrert behandling. Men flere var opptatt av at de ikke skal bruke teknologi for teknologiens skyld. Noen lurte også på om det var hensiktsmessig med teknologi når avstanden mellom hjem og institusjon var kort. Her ble det å være personsentrert først og fremst knyttet til å komme hjem til pasienten og møte dem ansikt til ansikt. På den måten kan også fange opp spontane behov og hjelpe til med enkle gjøremål som er viktig for pasienten i en konkret situasjon. Sitatene viser til diskursen om at teknologistøtta personsentrert behandling ikke bare er til det beste for pasienten, men også til det beste for helsepersonell. Det var både tilfredsstillende, meningsfullt og spennende å jobbe på denne måten. En av helsearbeiderne beskrev det å treffe pasienten hjemme via teknologi på denne måten. Pasientene følte at de fikk bedre kontakt med fagpersoner via nettbrett enn ansikt til ansikt på en travel avdeling, der det ofte var satt av for kort tid. Pasientene bestemmer mer selv når man kan følge dem opp via skjerm. Så det er stor tilfredshet med denne måten å jobbe på. En annen sa det sånn. Jeg synes det er spennende, og spesielt i forhold til nettbrett, fordi du treffer dem du snakker med på en helt annen måte. Du ser han eller hun i sitt vante miljø, og det gjør du jo ikke inn på sykehuset, for der er det dem som kommer inn i vårt miljø på et vis. Så det er veldig spennende på denne måten. Du får litt innblikk i personen på et vis og blir bedre kjent, egentlig. Det var en opplevelse av at jobben ble mer givende. Helsearbeiderne fikk for eksempel følge pasienten over lengre periode, og de sa de kunne veilede pasienten bedre fordi teknologien gjorde det mulig å ta tak i de reelle utfordringene som pasienten hadde i hverdagslivet. I motsetning til når pasientene bare var innom sykehuset for en kort konsultasjon. Det var også flere utsagn som tyder på at jobben som helsearbeider ga mer mening fordi man jobbet tettere med andre profesjonsgrupper. Tverrfaglig jobbing kunne foregå i sanntid, og det var enklere å koordinere tverrfaglig arbeid til det beste for pasienten. Det var også utsagn som tyder på at tverrfaglig arbeid på dette viset kunne gi helsearbeiderne en følelse av samhørighet i arbeidssituasjonen. Vi våger å påstå at meningsfullhet, samhørighet og følelsen av å gjøre en god jobb kan være helsefremmende for helsearbeideren selv. Noe som igjen kan forsterke engasjementet til å fortsette å utvikle pasientsentrerte arbeidsformer. Men i vårt datamateriale var det imidlertid også flere utsagn som pekte på utfordringer knyttet til helsearbeiderens rolle. Flere klinikere snakket også om hvordan det var å jobbe på siden av systemet. Om det å navigere mellom spesialisthelsetjenesten og kommunale tjenester. De sa at de brukte mye ressurser på å tenke nytt og være kreativt. De sa også at pasientsentrert behandling krevde dyktige fagfolk, og at det var utfordrende å finne helsearbeidere med riktig og bred nok kompetanse. Noen var bekymret for at dette faktisk kunne bremse utviklingen og utbredelsen av den nye behandlingsformen. Så
Som vi antydet i forrige bilde, fordrer teknologistøttet personsentrert behandling at pasienter møter helsearbeidere med bred og god kompetanse. Det var særlig snakk om behovet for dyktige sykepleiere, og at sykepleiere som skal jobbe på denne måten må håndtere flere dimensjoner og kunnskap om medisin, sykepleie og sosialt arbeid for å klare det. En sa det sånn. Personsentrert behandling krever bredskuldra sykepleiere. En annen fortalte om visjonen om personsentrert behandling ikke passet så godt med det som tradisjonelt ble oppfattet som legene sin oppgave. Flere leger så på forhold utenfor det rent biomedisinske som andre profesjoner sitt ansvarsområde. Personsentrert behandling har dermed ikke så mye å gjøre med legene, ifølge dem vi har snakket med. Legene ville holde på med sitt, sa de. Personsentrert behandling er til det beste for samfunnet. Denne diskusjonen handler om at teknologistøtte av personsentrert behandling på samfunnsnivå. I tillegg at slik behandlingsform var til det beste både for pasienten og helsearbeideren, snakket de om betydningen av å forbedre helse- og livskvalitet også på samfunnsnivå. For eksempel ved at eldre eller kronisk syke kan bo hjemme i stedet for på institusjon. Personsentrert behandling kan også bidra til at de får nok støtte til å delta i sitt eget liv med familie og venner og være i sitt eget nærmiljø. Til at de også kan være en del av samfunnet. Men den handler også om behovet samfunnet har for å redusere kostnader til helsetjenesten. Flere snakker om at den demografiske utviklingen i Norge og Danmark tvinger frem nye løsninger. Bruk av ny og innovativ teknologi og større vekt på forebygging ble fremstilt som uunngåelig på grunn av et økende antall eldre og pasienter med langvarig og kronisk sykdom. Det at vi i både Norge og Danmark blir flere eldre og flere med kroniske komplekse lidelser, ble oppfattet og ført til større press på helsetjenesten og fordeling av goder på samfunnsnivå. Ny teknologi og personsentrert behandling kunne ifølge helsearbeiderne bidra til å utnytte ressursene i samfunnet bedre. Det mente de var nødvendig for å unngå kollaps i helsetjenesten og for stor belastning på samfunnet. Diskursen peker på at personsentrert og teknologistøtte behandling var fremtiden. Det var til det beste for samfunnet som helhet. Ja. Diskursanalysen vår viser hvordan helsearbeidere ved de fire innovasjonsarenaene snakker om personsentrert teknologistøttet behandling. Den overordnede og dominerende diskursen er at denne behandlingsformen er kommet for å bli. Det er ingen vei tilbake. Diskursen støttes opp av tre underdiskurser. Disse synliggjør at helsearbeiderne snakker om behandlingsformen som det beste både for pasienten, for helsearbeideren og for samfunnet. Men analyser synliggjør også et mer nyansert bilde. Helsearbeiderne snakker om konkrete utfordringer med implementering, som for eksempel finansieringsmodeller, siloorganisering, rekruttering av kompetent personell, det å jobbe på siden av systemet, krav om evidens, større press på helsetjenestene og behovet for å utnytte ressursene i samfunnet bedre. I tillegg så viser diskursen variasjon i hva helsearbeiderne mener med personsentrert og teknologistøttet behandling. Meningsinnholdet er ikke entydig, særlig ikke i forhold til hva en legger i det å jobbe personsentrert.
Analysen vår viser at det er viktig å ha to tanker i hodet samtidig. Diskursanalyser peker på konkrete implementeringsutfordringer som det er viktig å ta tak i, men den viser også at helsearbeiderne i 3P var overbevist om personsentrert og teknologistøttet behandling er kommet for å bli. Vår analyse viser at dem som faktisk har mest erfaring med slik behandlingsform, mener at dette både er til det beste for pasienten, helsearbeideren og samfunnet. Den viser at visjonen lever videre i beste velgående. Dette er empiriske funn, og den kunne absolutt ha vært annerledes. Helsearbeiderne sin diskurser kunne vært sprikende, eller til og med i konflikt med hverandre. Det kunne også vært store variasjoner mellom de ulike innovasjonsarenaene, eller mellom de ulike yrkesgruppene som er involvert. Det som vi har kalt en entydig overbevisning om at ingen vei tilbake, viser at dette er noe helsearbeiderne tror på. Det er helsearbeiderne som har skoen på. De ønsker det beste for pasienten og har en klar formening om at personsentrert behandling er veien å gå. Når det kommer til teknologi i personsentrert behandling, er det ifølge våre funn et stykke arbeid som gjenstår, for alle drar i samme retning og har en felles forståelse av nytte og mening. Mens teknologiforskning er opptatt av teknisk funksjonalitet, helseforskning av klinisk effekt og implementeringsforskning av hemmende og fremmende faktorer for implementering, mener vi at diskursanalyser er et bidrag til å få beslutningstakere og helsemyndigheter til å lytte til helsearbeidere. Ifølge dem som gjør jobben med dette til daglig, er teknologistøttet personsentrert behandling kommer forbi. Akkurat hvordan det vil utspille seg er fortsatt uvisst. Det som er sikkert er at det er for sent å snu. Så vår oppfordring er helt til slutt, Lisbeth. Litt til helsearbeidere. Og takk for oss.